Det spawner opp en Psyduck da. Nå blir det veldig mørkt der da. Men 3.11 var denne Psyducken her i. Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. Det har blitt mørkt, fordi klokken er snart 8, eller klokken er 7, så det er ikke snart 8. Så derfor er det bedre å begynne å kjøre hjemover. Jeg er ved Akerselva, ikke langt unna vulkanen i Oslo. Så vi får se hva vi finner på veien, sånn delvis på veien hjem. Vi tar noen pokestopper, men bare informere at jeg kan, det blir litt, altså det kan bli litt mørkt, det kan bli veldig lyst, så da vet du det. Pokestoppet her er veldig kjekt å ha, bortsett at jeg fikk ikke noe så veldig bra. Det gjorde jeg ikke. Og mens det er mørkt her, så kan vi ta en liten informasjonsvideo, eller da så å si en shoutout til min gode venninne Miss Betta. Gjerne gå inn på kanalen til Miss Betta, link er her nede. Gå og abonner på hun, og få hun opp til 2000 subscriber. Er hun over 2000, gjerne gå og abonner slik at hun kommer nærmere 2100 subscriber. Sånn det er sagt, så kan vi ta denne Krabbyen her. Krabby er i 162. Den er ikke så veldig høy, det er den ikke, men vi treffer på første forsøk, noe som er positivt, men den hopper ut, og det er ikke så veldig artig. Vi prøver igjen, men en Dorchan, men jeg ser ikke noe mot at jeg skal kunne ta den. Må bare ta og følge litt med den på veien her, for jeg kjører på en sånn Ninebot, og det er jo litt folk som kjører, går og her. Og ettersom at jeg kjører på noen som har hjul, så har jeg vikeplikt for dem. Men vi fikk denne her, ja, vi fikk denne Krabbyen. Vi tar og transferer den her, fordi jeg ikke vil ha den. Jeg håper på at det ikke var en Magikarp der, fordi da blir jeg veldig lei meg hvis jeg da overså denne Magikarpen. Det er i hvert fall en rød gym her oppe. Spesielt, ikke spesielt da, men bra. Og vi får gå og trykke på den der, og så ser vi det er i hvert fall en Snorlax. Det er bare Snorlax der. I 2285. Så det er ganske høy Snorlax. Men vi skal kunne klare å ta ned den Snorlaxen der. Nå kommer en sinnssykt bratt bakke her. Så nå må jeg ta og lene meg fremover. Og konsentrere meg, fordi ellers så kommer jeg ikke opp den bakken her, hvis det er, jeg ser det andre er syklister der også. Og kjører de sakte eller stopper opp, så må jeg hoppe av, og det er ikke så veldig bra. Jeg tenker at vi kjører på bak der, vi klarer å holde avstand der. Saktere jeg har oppfarten her, treigere er det for den her å kjøre opp, men den skal kunne kjøre like fort som den kjører på bakken, opp den bakken her. Men som jeg sier, det er oppe bakke. Det er veldig bratt bakke. Så jeg får ikke helt parten, men det går greit. Vi er nærme gymmen. Jeg tenker også å ta denne gymmen her. Det er viktig å ta over gym. Er vi inne på gymmen nå? Nei, akkurat ikke. You are too far away for the gym. Ok, vi går inn her. Hopp. Og så kjører vi opp på denne lille her. Og så må vi ta og ta over dette gymmen her. Snorlax 2285, det er ganske høy altså. Men vi får det til. Vi fighter mot Snorlaxen. Sånn det ser så går det ganske regelmessig kjapt ned. Vi bruker vår Fireblast da. Og nei, dette her, det nå gjorde jeg skade. Jeg skulle ikke ha gjort det der. Men, sånn er det. Vi fikk i hvert fall gjort en del skade. Snorlax er nede. Det var en Pinsir i bakgrunnen. Igjen så var det noen som var før meg, så jeg lar den personen ta denne Pokémonen, eller ta dette stoppet her, før... eller hva heter det? Gym heter det kanskje? Jeg har ikke så veldig lyst til å snipe det. Vi får se hva han la ut. Hva han har lagt ut. Ok, han var blå. Det er bra. Da kan jeg også legge ut min Pokémon. Jeg legger ut en Dragonite. Så da har vi to... ganske grei nok Pokémoner der. En Slowbro 1457, og så har du min sånn er i 2842. Og det er ikke så veldig mye her. Jeg tenker vi fortsetter oppover Akerselva. Og så ser vi om vi finner noe spennende på veien. Det gjør vi.
Ikke sant? Jeg spawner jo så klart en PDG. Hvorfor skal du spawne med PDG? Jeg vil ha Magikarp, jo. Pidgeon her er en bitteliten søt underlat, som jeg da vil kalle den i dag. Det er jo ikke underlat da, men det er i hvert fall en ful. Og denne Pidgeon ble fornærmet av det jeg sa. Så jeg beklager for det, Pidgey, men jeg skal ha XP'en og Stardusten du gir til meg. Men kom igjen nå, Pidgey. Ikke vær vrang nå. Dette her... vær snill. Kom igjen, vær snill. Hvorfor skal du være så vrang? Ok, hvis du ikke er snill nå, Pidgey, så må jeg bruke en berry på deg. Og det er veldig trist å bruke berry på deg. Fra... ok, du ba om det. Det er greit, vi bruker berry. Slik. Og vi snurrer igjen. Nå burde du i hvert fall være litt snillere mot meg, Pidgey, eller skal du være like vrang? Nei, tusen takk, tusen takk. Jeg litt usikker. Jeg tenker at den her kjører ikke over der jeg tror kjører. Jeg litt usikker. La oss kjøre under broa, fordi det ikke ofte jeg kjører den veien her. Da håper jeg på at jeg får i hvert fall en Magikarp mens vi kjører langs Akerselva. En nok i gang pokestopp. Fikk jeg i hvert fall pokeballer. To pokeball, en potion. Helt innenfor. Det spawner opp en Psyduck da. Nå blir det veldig mørkt der da. Men 3.11 var denne Psyducken her i. Og forhåpentligvis så får vi tak i den. Noe jeg håper på. Yes! Yes, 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 yes. Tip top, hashtag domlop. Men, jeg tar opp transferen. Ah, det er her, ja. Vi hamner i det. Jeg vet hvor vi hamner. For det her har jeg kjørt før. Og her er det veldig mye pokeball-stopper på veien. Eller pokestopp på veien. Vi fikk i hvert fall en ny pokestopp. Eller ny pokeball. Nå blir det veldig mørkt her. Så jeg beklager for det. Jeg har satt innstilling slik at jeg ikke... kan gjøre så mye mer enn å starte recorden på nytt. Og det gidder jeg ikke. Jeg fikk en Great Ball. Det er også en vanlig pokeball. Og spawnet opp en Starview. 60 kommet over var denne her. Jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg får så lave pokémoner. Altså, jeg skulle ønske at det var mye høyere. Tenk om jeg får en Starview nærmere 700. Det hadde vært kult. Gjerne kommenter nede i kommentarfeltet hva din høyeste Starview er. Jeg vil gjerne vite hva dere har fått av Starview, andre pokémoner som da er standard pokémoner. Jeg vet at folk har fått Lapras, folk har fått Dragonite og videre, videre. Men hva er den høyeste standard pokémonen dere har fanget eller sett? Gjerne kommenter det. Det spanner nok en Sparrow, eller denne gangen var det Sparrow, i stedet var det Pidgey. Men da tar vi og fanger denne Sparrowen her. Og... treffer jeg på hodet på andre forsøk. Første forsøk så tror jeg bomma, eller så jeg fikk ikke helt med det dessverre. Men denne her var vrang. Hvorfor skal du være vrang? Vær litt snill nå. Vær litt sånn der at jeg slipper å sløse mye pokeballer. Vær så snill. Tusen takk. Tusen takk, Sparrow. Det setter jeg stor pris på. Jeg rakk å ta denne pokestoppen, det er helt utrolig. Jeg var egentlig utenfor. Her fant jeg min første Lapras for en måned siden, tror jeg. Jeg er litt usikker når det var, men det var her jeg fant min første Lapras. Og det var en ganske kul opplevelse å fange en Lapras for første gang. Dessverre så var den veldig lav. Det var i 400 eller 500. Men det er ganske høyt. Eller det er ikke høyt. Det er ganske... altså, jeg var fornøyd med det, grunnen at det var min første... Lapras da, og jeg ville ha Lapras. Samme hvor høy og lav den var. Ok, det er veldig mye Pidgey her, eller Sparrow sånn der. Det er en Drowsy her. Og denne Drowsyen her er i 702. Oi, ok. Snurreball, den hopper. Vi bruker Berry, så er vi helt sikre på at vi klarer å treffe denne her Drowsyen her da. Og det gjorde jeg. Spørsmålet er om jeg får den da. Gikk opp ut. Åh, nice. Jeg fikk den. Wow. 702. Nice. Der dukket opp Dratini. Nå var det veldig, veldig, veldig mørkt der. Og vi tar og bruker Berry på den. Og så får vi... oi. Holdt meg å snuble her. Kjøre tilbake etter vi har tatt den. Det får nøye dere med å høre lyden av det jeg snakker. Ettersom det er veldig mørkt der. Vi bommer på første forsøk. Jeg klarer i hvert fall å treffe den på andre forsøk. 1... 2, 3. Nei!
Kom igjen nå. Jeg har skikkelig troen på det å få en Dratini, fordi jeg finner ikke Dratini så veldig, veldig ofte. Det er ganske sjelden at jeg finner Dratini, synes jeg. To, tre, kom igjen. Yes. Nice. Ok, da tenker jeg å avslutte episoden her. Jeg skal bare komme i lyset, og så vil jeg høre avslutningen min. Ok, det er litt bedre lys nå. Det bråker litt, men jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg veldig stor pris på. Og så snakkes vi til en ny episode av Hva jeg lager. Ha det bra! Boop.